Takk, president. Jeg vet ikke om jeg trenger 10 minutter til å berolige representanten Lundteigen, men det jeg hadde lyst til å si, bare så ikke det hersker noe tvil om det, jeg erklærer full troskap til målsettingene i folkehelseloven. Det jeg prøvde å problematisere er at hvis vi først er verdensmestre i målsettinger, så må vi også se om vi virkelig er kretsmestre i det minste i gjennomføring. Og det er derfor jeg valgte å ta dette ulike perspektivet som var kommet frem nettopp gjennom forvaltningsrapporten, som med all respekt for rapportene, jeg mener også at revisjonen sier det helt åpent, at den er basert på en metodikk som er den har en kvantitativ del, hvor man sendte ut spørsmålsskjema med en vanlig rimelig svarprosent. Og så har man hatt en kvalitativ del, som da i denne sammenhengen har begrenset seg til 2 fylkeskommuner og 5 kommuner. Og da er det jo klart at utsagnskraften og tolkningen, den skal man være forsiktig med, enten man liker funnene eller ikke liker funnene. Men hensikten med noe av det jeg sa i sted, president, det var også at vi må passe på å ikke diskutere dette over hodene på de vi da har fremhevet som krumptappene i dette systemet, når de da selv ikke kjenner seg igjen i den beskrivelsen av de store virkemidlene som de angivelig skal ha. Jeg tror også vi fikk en ganske sterk illustrasjon av dette i forbindelse med den vesentlige komponenten i samhandlingsreformen, nemlig at kommunene nærmest skulle se på budsjettene sine, en belønning, gjennom det forebyggende arbeidet. Jeg er ikke mot forebyggende arbeid, jeg tror det er veldig viktig at det drives og at det er oppmerksomhet på det. Men allikevel, det er vanskelig å konkretisere hva det egentlig består i og hvilke effekter vi får ut når det kommer til dette. Og jeg synes også, president, at debatten har jo nettopp illustrert dette, at når det kommer til virkemiddelbruken, til det konkrete, så koker det ned til at noen da vil trekke frem en diskusjon fra skolehverdagen om man skal bruke pengene på undervisning, og ellers forutsette at man får matpakke hjemmefra, og dette med grønt og frukt. Hvis dette er den store forskjellen i folkehelsearbeidet, så illustrerer, i hvert fall når det gjelder det konkrete, så sier jo det at da kan forskjellene i syn ikke være veldig store. Og så har man sett den andre enden av denne meget vidtspennende debatten, hvor noen også har trukket inn ensomhet og kulturopplevelser. Og da må vi også passe på, president, at vi ikke bruker begrepene eller folkehelsebegrepet fullstendig etter egen assosiasjon. Vi må være, i hvert fall forsøke å konkretisere hva det betyr, fordi det er vel slik at en sikker vei til å tømme et begrep for innhold er å la det omfatte alt.